både Selin her og Kickenman går for å ta lederposisjon ut fra start. Det er å komme i gang i vinden nå, i hvert fall jentene. Første sprintfinalen denne sesongen. Kickenman i midten, og så kommer Avishnar lynraskt ute med nummer fire. Hun var jo treg i kvartfinalen, Avishnar, men dette er en mer normal startstyrke for henne. Kickenman kaster bort posisjonen sin litt der, og Selin glir helt fram i tet slik hun vil. Ja, men jeg tror dette er den rette måten for Selin. Hun må bare prøve å kjøre tøft fra start. Marit Bjørgen da, tre ganger verdensmester i sprint. Hun slutter litt der nest sist. Har suveren verdensmester i Val di Femme og vant i Holmenkollen. Og er olympisk mester i Vancouver. Godt gjort hvis Bjørgen vinner. Å, Selin, men hun holder faktisk skiene i riktig retning. Så hun er ikke helt ute av det, men nå blir det vanskelig. Er bare nedi med hånda. Åpne for Bjørgen da, som går fra sisteplass opp helt til tredjeplass inn i bakken. Det gir jo en helt ny situasjon her. Ja, men det er tøft for Selin å hente inn det. Litt ustø inn i den svingen også. Bjørgen er sist, så faller Selin, og de andre må rundt, og da stjeler Bjørgen noen posisjoner for en gratis mulighet her. Selin har en mulighet på innsida her, hvis du er sprek. Tøft nå, men selvfølgelig har en mulighet. Det er langt i mål. Bjørgen kommer sterkt nå. Kickenwell glir opp på andre plass. Han er ganske fornøyd med situasjonen. Spørsmålet om Marit skulle prøve å attackere her nå. Nærmest kamera. Ja, prøver også det, men Kickenwell er oppmerksom, går ut. Det blir veldig lang vei rundt på Marit, og Kickenwell angriper akkurat der det må angripe, og Fabian får trøbbel. Ja, og svarer godt her, kickeren er opp. Blir litt parkert, Marit, her nå. Det går mot utenlandsseier. Ja, det kan bli en halv uten norske løpere her, Jens-Arne. Det ser farlig ut, gjør det. Jørgen har vel mulighet fortsatt til å hente Avishnar, men det er noe mer tråd. Ja, har dette i sin havn nå, Kicken Randall, og har virkelig brukt dagen til å prøve litt forskjellige taktikker, som hun nevnte, ja. Ja, samfunnet har gått litt med brekket på, men den er akkurat god nok, ser det ut til. Men både Fabian og Avishnar er lynraske. Det er for mange meter fram for Marit, tror jeg. Ja, duell ødela for Selin Brøndli, som kjemper en tappekamp bak der, men Kicken Randall, den beste skøytesprinteren i siste sesongene, vinner og knuser. Vi ser de norske jentene i finalen her, og det blir en pall uten norske løpere. Fabian 2, Avishnar 3 og Bjørgen bare 4. Kickenman, altså verdens beste sprinter forrige sesong, selv om Marit Bjørgen pleier å ta hjem mesterskapene. Kickenman, det er det.